tror han har finere tenner enn meg. Skal vi se om vi får Bjørn på besøk helt til båten min da? Ja, det ser ut som han er på god vei. Det er vanskelig navigering, Reidar. Nei, det er bare å kjøre på. Jeg synes vi trer inn i isbryderen. Faen! Helvete!